Fytti helvete, nå kjenner jeg det, ass. Du nervøs nå, Joakim? Hva det som skrengler så jævlig? Det bakluka, eller? Ja. Nå taker du faen ikke. Nei, jeg har ikke planer om å krasje eller take eller noe som helst. Altså. Nå firer vi heller litt igjen hvis vi føler for det. Hæ? Vi firer heller hvis vi føler for det nå, ass. Ja, ja. Jeg skal bli kjent med jula og bil. Og vi har jo ikke kjørt på tørt førmen før. Vi tar det som trening. Later vi som. Vi skal sikkert ut på 16, vi. Mm. Men jeg digger den de har. Se nå. De har nedtelling. Oh. Stilig. Ha det! Ja, ah, bakhjulstrekken. Ja, det en askål, da. Faen langt frem skal vi, ja. Herfra til månen og tilbake. I'll be flying to the moon and back if you'll be... Nå får jeg sveive, da. If you'll be my baby. Da får jeg buckle up. Jeg har buckle up for lenge siden. Vi skulle starte på 16, ja. Hello. How are you? 30 sekunder igjen. Til start. Da ønsker vi velkommen til Rally Danmark I Horsens. For øyeblikket modell start tent, og vi lader opp med masse dekksubing, spretterev og lettere eksosforgiftning. Subing og... 10 sekunder. Jeg har litt dårlig håndbrekk. Men du trenger ikke håndbrekk, da. 5, 4, 3, 2, 1, kjør! Og vi I gang! 6 venstre over krøn, 300. Som åpner. Fire høyre, dyper 2,50. Denne dyper 2. En venstre I veidele, 100.
veidele. 50. Her er jeg tatt til den venstre. Nei, mål er i svingen, jeg stemmer akkurat. Der får du plan.